Ok, så jeg hater jo meg gange tusen for at det virker lager videoen her, men jeg er så spent selv, og jeg har vært så spent på å teste ut denne pizzaen her så lenge. Nå snakker jeg selvfølgelig om denne sjokoladepizzaen fra Dr. Oetker, selvfølgelig. Jeg leste bak seg av det store at du kan få diabetes av å spise pizzaen her, så derfor tenkte jeg at ja, ok, dritt, vi prøver den. Jeg er veldig glad i sjokolade, altså, hallo, hvem ikke har sjokolade? Det er, ifølge bak seg her, så er det søt pizza, rikere toppet med sjokoladesaus og tre typer sjokolade. Og nå åpner den her nå, du kan få lov til å være med åpne nå. Jeg har ting til denne. Ok, rett fra skaden. Den var rikelig toppet. Det ser sånn her ut. Skal vi se på baksiden, så står det at du skal sette den på 200 grader. Du skal ta plastikken. Oi, skal vi ta plastikken? Det visste du ikke, ja. Og du skal sette den på rist. Ok. Ja, men da ser jeg selv at denne kommer til å bli jævlig sprø. Dette er å åpne plastikken her nå, sånn som det sto. Der har allerede begynt å smelte. Kjempebra, Fredrik. Det er veldig bra planlagt. Jeg er sikker på at du ikke får diabetes sånn her. Ok. Jeg er egentlig mer gira på å spise den her når den ikke er stekt i ovnen. Altså, det er sjokolade. Jeg er ikke så veldig gira liksom på å stekke i ovnen, men ok, vet du hva jeg skal gjøre, så skal jeg ta til på den her. Når den ikke er stekt i ovnen. Jeg tror vi tar å steke noen, da. Jeg tror ikke vi spiser mer sånn enn jeg nå. Ok, baby! Da har den der slukket seg. Det vil da si at nå er det på tide til å kaste inn den delighetene. Lukter jeg faktisk jævlig her. Jeg vet ikke om det er pizzaen eller om det er... om det er noe av rånden. Du skal i midten her nå. Og så lukker vi igjen. Sånn, og da er pizzaen din. Og da er det bare å vente i 10-11 minutter før vi kan da ta den ut igjen og smake på den. Og den ser god ut. Altså, jeg vet ikke. Det er bare ett eller annet som ikke stemmer for meg. Å fy flate hvor det bobler. Det lukter veldig sånn sjokolade blandet med papp her. Jeg vet ikke om det er en god lukt eller om det er en dårlig lukt. Men vi skal i alle fall ta den ut akkurat nå. Er du klar? Jeg satt og skru av vel ovnen først, da. Sånn. Der. All right, baby. Wow, ok, ja, se der, den der glemte jeg jo helt, da. Å, fyttekatta, se på den her, da. Se på den her, da. Sliding through a dim light. Alright, men ok, da skal jeg ta kjernen opp. I stedet for å liksom sette den rett på kjære fjøren der på platta, så tar jeg den heller på pappen. Bare et oppvask også. Jeg må bare si at jeg er superspent på smaken her nå. Da spiser jeg det her, faktisk. Nei, jo. En av de første pizzaene jeg spiser i denne her. Jeg har bodd i Oslo nå i 3 måneder, cirka. Ok, den er grei. Yes, da ser jeg den opp. Jeg vet ikke hva jeg ønsker eller å forvente fra denne her. Det ser ut som et jævla flykrasj. Ok, den er grei. Da tar jeg å skjære av første biten her nå. Av sjokoladepizzaen. Jeg er veldig, veldig spent. Den lukter papp, men... Den er varm! Den var mektig. Oh, oi. Den var veldig mektig. Smaker veldig sånn kjemisk kjeks, gjør det. Nå orker jeg ta noe gaffa, eller? Nei, det var ikke nye lørdagskottet her, for å si det sånn her. Jeg kjenner allerede lunsjen min å gå opp, liksom. Fy flate. En ting som var superdyrt den her. Melk. Så her har vi da en, kunne jeg si, uslåelig kombinasjon for å sette litt mer finere preg på det. Men, ok. Ok. Jeg har spist cirka en halv fjerdedel av pizzaen her, og jeg merker allerede at det er veldig mer mett. Begynner å bli litt småkvarm, det er veldig, veldig mektig. Jeg må sikkert bruke en blanding av veldig mørk sjokolade og veldig lys sjokolade. Veldig sånn sjokoladebombe da, grunnen jeg ikke får diabetes. Men for å være helt ærlig, så den var ikke det verste jeg spiste, altså. Den var faktisk helt ok, jeg kunne ha spist den liksom. Eller jeg har jo spist den, men jeg kunne ha spist liksom litt mer av den hvis jeg ikke har skjønt at jeg har blitt litt sånn kvalm og
og liten metthetsfølelsen da. Men det kommer sikkert til å gå en 10 minutter, så er jeg sulten igjen. Hvis jeg skal ta og gi den her et terningkast, så kommer jeg garantert til å gi den her en, tar en 2. Den var ikke så god. Det var ikke en 5 av 10 liksom, det her var mer en sånn 3.5, mer eller mindre. Så i alle fall, jeg håper dere hadde likt videoen. Hvis du har lyst til å komme og spise opp resten, så får du gjerne ta og gjøre det, for jeg har enda mer her som er viktig å spise det opp. Men jeg håper ikke at du likte videoen. Hvis du gjorde det, så gjerne legge en tommel opp, gjerne legge ned en kommentar, og gjerne abonner på kanalen min. Hvis du ikke har gjort det fra før av, så snakkes vi i alle fall i morgen eller i overmorgen med en ny video, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Ok, ha det bra.